Så når du går inn i det her Minecraft-kurset, første Minecraft-kurset, så dukker det også opp en intro-video. My name is Jens Bergen Sten, but I'm better known as Jeb. I'm the lead developer on Minecraft here at Mojang in Stockholm. I think I was 11 or maybe 12, and I started... Bare nok om det. Hvis du vil, så kan du se på notatene her. Her står det på norsk eller på det språket du har valgt hva de snakker om. Og det de snakker om her, det er hvordan du driver og programmerer i den Minecraft-kurset. Litt sånn introduksjon til det. Så jeg lukker bare videoen her, og så her kan du da velge om du vil være han Steve eller han Alex. Og jeg velger han Steve, som er den vanlige figuren i Minecraft. Sånn. Legg til en andre flytt fremover kommando for å komme deg til sauen. OK. Trykk kjør for å kjøre programmet. For at her antar de at du har ikke prøvd deg på blokkprogrammering før. Så det her du ser nå, det ligner jo en del på det du så når du holdt på å programmere Angry Birds. Og her står Alex, og så er han klar til å begynne å gå. Så ser du at det er litt mindre figurer her, så det er litt vanskeligere å se. Men det han skal gjøre, det er å prøve å fange den hvite sauen her. Så hvis han går to fremover, så vil han fange den. Så hvis jeg legger til jeg går fremover på blokk der, så skal han kunne ta sauen. Der er han. Det gikk bra. Og så lukker jeg den. Minecraft er jo litt annerledes enn de her, den labyrinten som vi holdt på med på Angry Birds. For her kan du jo ødelegge blokker, du kan bygge ting og mye rart ved siden av det som du fikk det her, at du går rundt omkring, sånn som du gjorde på Angry Birds. Så jeg skal hoppe litt fremover, og så skal jeg se om vi finner en oppgave her som kanskje er litt vanskelig, som jeg kan prøve å forklare. Hoppe til oppgave nummer 10. Det kan hende at dette går helt galt for meg. Her er han i lavasjøen. Det står, det er ikke lurt å gå rett inn i smeltet lava. Bruk brosten til å lage en bro, og så utvinner du minst to av jernblokkene. Så vidt jeg kan forstå, så er det vel jernblokkene som er der oppe. Så vi må bygge en bro. Hvis han går en fremover nå, og så legger en brostein foran. Så tror jeg vi er i gang. Prøver det. Ja da, nå kan han gå over der. Så nå kan han da... Så er det dekklet. Ja, det gikk greit. Vi kan gå en fremover nå. Stille, så prøver vi. Lager bro, går igjen fremover. Han kommer seg ikke frem, så det ser ut som jeg må ødelegge en blokk. Jeg prøver det. Bytte om på det der to. Prøv det. Kommer seg altså ikke frem. Du kan snu han mot høyre, og så legge blokk der.
Snu mot høyre, legg blokk foran. En brosten foran. Da er vi vekk de her, gi dem i søpla. Se om det her går. Ja, vi skal gå den frem først. Snu mot venstre. Prøv å ødelegge den blokka som kommer til da. Det var ikke så enkelt det her. Det gikk ikke. Jeg ser et lys der, jeg vet ikke om det har hjulpet nå. Så man må prøve seg frem. Ødelegg blokk hjalp ikke, den gjør jeg så på. Prøv å få han til å gå inn frem der. Det fikk han. Kan vi nu prøve å ødelegge blokk? Der fikk han fått i en jernblokk, så kan jeg gå inn frem. Oi, bommet litt der. Så ruller jeg litt ned her på siden. Og så ruller jeg blokken. Litt sånn knotete. Men bytte om på rekkefølgen da. Jeg sender om det. Blir det tom. Det gikk greit. Oppgave 10 er fullført. Gratulerer. Du er også mulig, altså det er også mulig å fullføre oppgaven med 8 blokker. Så her er nok du kan gjøre for å bruke færre blokker når du skal programmere akkurat den oppgaven. Men det viser nå litt hvordan man blir sittende og knoter litt når man ikke har prøvd seg før. Men du kan jo prøve det så mange ganger du vil på hver enkelt av oppgaven, til du får det til helt riktig, med færrest mulig kodeblokker.